har sett det at læreplanen for elevene, den går ut på at de skal få svømmeplæring i basseng, men også ut i sjø og mestring. Men det jo ikke mange skoler som har muligheten til å få dette her til med alt det utstyret som må kjøpes inn. Og sammen med Norsk Livredningsselskap da, så har vi satt i gang dette her som heter Trygg i vann. Hvor elevene kommer og får litt teori på formiddagen, og så er de da nå i sjøen og etter lunsj og lærer seg mestring da om det å være i vann. Kjempegøy! Det var veldig gøy, men det var veldig kaldt og mye mer slitsomt enn jeg trodde. Men vi lærte mye da! Ja, det var liksom... Det var veldig annerledes enn det å svømme ut med varm badetøy. Ja, det var det. Gleder meg til å få med varme klær! Drukningsforebygging har jo vært hjertesaken til Trygg helt siden vi satt ut den første livbøya i 1952, så det var veldig naturlig for oss å takke ja når redningsselskapet her i Region Vest spurte om vi ville være med og støtte dette prosjektet. Altså det viktigste er jo, det risikovurderingsbiten, tenker jeg, er den viktigste. Jeg tror det er utrolig viktig da at man gir barn og unge en trygg introduksjon til sjø, også når det ikke er sommer eller basseng, for det er jo en litt annen greie. Så finner man ut noen ting man kanskje ikke hadde funnet ut ellers, som at det for eksempel er bikkekaldt i sjøen her. Så det er veldig, veldig kult. Jeg har veldig tro på den type ting. Jeg har jo vært en gruppe tidligere som har vært med på det, så vi visste litt hva vi gikk til, men jeg tenker de har fått litt teori og litt praksis, og så de har koset seg. Du ser det på de her, de storkoser seg. Det har vært veldig lærerik og spennende. Vi lærte hvordan vi skulle ta på av våttdrakter, og hvordan vi skulle være trygge i vannet. For når jeg før var sånn, når jeg var ute i båt, så var jeg litt usikker på hva jeg skulle gjort hvis det hadde skjedd noe. Men nå er jeg egentlig ganske trygg på hva jeg har gjort.